Hei, velkommen til Brettspill med Tarik Haas. Dette en videoserie hvor jeg får med brettspill og kortspill, forteller om hvordan det funker, og til slutt hva jeg synes om det. I dag skal jeg ta fram en skikkelig klassiker. Det Stigespillet. Eller, i tilfellet her da, så det Nissespillet med slanger og trestokker og hagegnomer. Nei, jeg snakker det. Men, ikke langt unna. Jeg skal snakke om Relic. Og i samme så lenge så kan du ta med Talisman, egentlig, for det samme systemet, bare at det Warhammer 40.000-universet. Stigespillet eller Relic? Hello! Du skjønner det. Relic en slags stigespill. Du har veldig lite valg å gjøre i det spillet. Du har egentlig stort sett bare to valg. Det vil du gå til venstre, eller til høyre. Det stort sett det valgene du har. Ellers så det på en måte å spille kort for hånd etter hvert. Så det finnes små ting som gjør at du kan endre litt på reglene du har. Vi hjelper kort, men det jo en del av spillet også. Ellers så det stort sett dømt til å følge skjebnen på disse terningene her. Og hvis en motstander triller 6'er, og en 6'er, og en T6'er, så det veldig vanskelig å vinne spillet også. Faktisk så det et spill som du kan tape totalt på, hvis du bare skikkelig uheldig med terningen. Noe jeg har opplevd selv, jeg har suttet på sidelinja og vært sparket ned, mens alle de andre går opp i nivåer, skaffer seg ting, og bli sterkere med, mens jeg bare dør, og dør, og dør. Og vet du hva? Det ingenting jeg kan gjøre med det, hverken fra eller til. Jeg må bare håpe på flaks senere. Spillet kommer veldig mange figurer veng mellom, og de veldig godt detaljert. Selvfølgelig umalte, men det må man gjøre med. Og dette sånn ark som de legger inn, på disse små diagrammene som du kan bruke til å justere styrke og cunning, nei, viljestyrke og cunning, hva det betyr, og helse. Her så viser du da hvor langt du har kommet i nivå, og for hvert gang du går opp til nivå, så får du da en bonus for det. I tillegg så har du spesielle egenskaper som kun din karakter har muligheten til å gjøre, og som du bør bruke underveis når du har sjansen til det. På din tur, så gjør du dette. 3. Da kan jeg ta min figur og flytte 1, 2, 3 til høyre, eller 1, 2, 3 til venstre, og lande på den plassen jeg velger da. Så 1, 2, 3. Jeg kan lese teksten og se om det er noe for meg, eller 1, 2, 3, jeg kan se, ja, kanskje det er noe for meg i stedet for. Og da sjekker jeg som regel mine stats da, for å se hva som er lurt for meg å gjøre. Men, la oss sitte og lande her på gul, River of Fire. Da tar jeg et gult kort fra den gule bunken, siden det gult symbol. Så hvis det flere symboler, sånn som her med to røde, så skal det flere kort av samme farge. Da flipper vi opp og ser, det var en nivå 6 fiende. Enemy, han sier da, add 1 to this enemy's battle score for each other elder enemy threat card in your tier. Da sjekker vi hele den ytterste rammen for hele brettet og ser om det finnes flere med Eldar-typen fiende. Hvis det ikke er det, så er jeg heldig. Og se, da triller terning. En terning. 6, veldig bra. En 6 sier at det vil eksplodere, det vil si at det kan trille en T6-er, eller T1. Da det 6 pluss 3 pluss 2, så det 11. Mot 6 pluss 2, 8. Da klarte jeg det. Men, pass på, fienden kan også få en 6'er, som sier at du kan trille en ny terning og holde på å addere og summere opp. Men nå vant jeg da, og da får jeg den her som belønning. Og da kan jeg også bruke veldig, de poengene oppi her til å levele opp da, underveis. De fleste spillere begynner med visst antall sånne powerkort, og de da har et tall på toppen som kan brukes i stedet for terningen, før du kaster vel merke. I tillegg så, eller i stedet for, så kan du spille teksten under, som erstatter da, eller modifiserer litt av reglene. Utenom det så har du ingen kontroll på terningutfallet. Det kan være at du har noen våpen som du også kan bruke før terningkastet, men da må du samle våpen først, og da må du vinne kamper, og du må finne de og sånt. Og det, alt dette her er så sinnssykt tilfeldig, og du må bare håpe på det beste. Men likevel så synes jeg spillet gøy å spille. Det er ikke langt ifra stigespillet, du har flaks hele tiden, men du ikke hele tiden avhengig av å trille nøyaktig det. Når du flytter selvfølgelig må du ha nøyaktig, men ellers må du bare ha mer enn. Og du får en du bygger opp en karakter hele tiden, så det, du får hele tiden en følelse av progresjon, med mindre du har uflaks hele tiden, som også er mulig. Og spillet tar lengre tid enn det burde, absolutt. Så dette er en sånn skikkelig, du spiller dette her med venner du liker godt, bare for å ha en hyggelig tid og snakke sammen og få tiden til å gå, egentlig. Dette er ikke et spill du spiller for å vinne. Det er umulig å spille dette spillet godt. Det er flaks overalt, og det er tilfeldigheter, det er sjanser, og hvis du skal være så uheldig å trekke corruption-kort, som gjør at du blir helt korrumpert,
så må du begynne helt, helt på nytt. Det idiotisk, synes jeg. Greit nok, hvis du dør, så blir du litt tilbakesatt, men det ikke for farlig å dø, men å bli for corruption, så mister du alt du har fått, og du må begynne på scratch, og det... Ja, jeg, du skjønner på en måte greia, etter du har spilt i 4 timer, så det ikke gøy å bli på nytt igjen, og igjen da nesten i mål. Men likevel, jeg synes spillet artig, jeg kommer ikke til å spille ofte, definitivt ikke, men det en liten sånn opplevelse å se hva som skjer, og det en liten historie som blir fortalt underveis med korttrekking og hvilke monster du møter og hvordan du gjør det. Så alt i alt så Relic et spill jeg ikke vil anbefale, men det kjekt å ha prøvd i hvert fall. Det er gøy å spille, men det finnes så mye mer bedre spill der ute. Så for all del, prøv det. Hvis noen spør om du vil spille det, ja, greit hvis du har noen timer til gode, og du har lyst på en liten opplevelse, så sett i gang. Men jeg kan ikke anbefale det, det kan jeg ikke. Det er bare flaks, det er bare tilfelligheter, og ja. Du vet på en måte hva du går inn for når du spiller Relic eller spiller Talisman. Det er bare for en opplevelse, og det er det. Så hvis du har litt greier på Talisman, så vet du nøyaktig hva du får her. Det er bare et annet tema. Men litt, altså... Det er litt bedre enn det grunnleggende talismanen, men det vil jo komme utvidelse dette her selvfølgelig, og den har kommet inn allerede med litt sånn PvP, ikke at jeg tenkte å kjøpe den, for det holder for meg, altså, jeg tenker at spillet kan ta lengre tid. Men uansett, jeg håper det har vært litt nyttig for deg å se den videoen her, og at du vet litt mer om hva det går til nå med tanke på å spille her. Greit, takk for at du så på. Jeg håper å se deg igjen i neste episode av Brettspill med Takras. Vi ses.